er som friskt kildevann. Og det står videre i teksten at din munn er som viljordbær, synger Dina, den portugisiske artisten. Og så går hun da gjennom hele fruktkurven med aprikoser og epler og mandariner. Men først og fremst, sier hun, tørster jeg etter å drikke av dine kjærlige, av dine leppers friske vann. Poetisk er det, portugisisk er et vakkert språk. Og Dina, som selv har skrevet melodien, er en av Portugals mest kjente artister. Hun begynte faktisk artistlivet i portugisisk Grand Prix i 1980, og i år så vant hun årets uttakning i Portugal. Teksten er av Rosie.